Hei alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Verktøyene du trenger for å bytte. Sjekk beskrivelsen under video. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Beskrivelsen. Hjelp oss å bli bedre. Legg igjen en kommentar.
for at du så gjennom instruksjonen vår. Hvis du likte denne, trykk på like-knappen og del med vennene dine. Ha en fin dag! Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.